hentet meg vel 4 liter blod, vel? I sånne, ja, i sånne kartonger egentlig, med plastikk inn. Det hentet jeg jo, men da legger du, da tar du så greia inn i blod, så det ikke koagulerer. Så det renner litt, vet du. Altså midler de har i blod. Det har de der til. Ikke blir tjukk, da. Så hentet jeg da på Rakkestad, og så... Nei, unnskyld meg, jeg er på Gilde, mener jeg. Det er en slags oksane. Og så dro jeg ned til byen, og så tok jeg meg bokstaver, og da ble jeg tok av meg... Jeg hadde hvit bukse på meg, så var jeg naken med overkroppen. Det her var en manifestasjon for å vise liksom blod og meg og vegger og sånt der inne, for å vise liksom død og fordervelse over han der jævlen der. Så jeg gikk jo bare opp på kontoret der, og fylte vel... Jeg hadde to sånne, de posene stod nede i kartongen, så var det. Så jeg tok ut, og så var det sånn blære, vet du, skjønner du? Og det hadde jeg hver hand, de posene. Og de var helt tjukke som ballonger av blod. Så når politiet kom inn der, så da var jeg bare kom inn på, når jeg kom inn på der inspirasjonen var, der hun med grå skjørte satt. Så sa jeg skal snakke med Kvarme, sa jeg, og da fikk hun litt sånn opplevelse, ikke sant? For så jeg komme uten bukse, ikke sant? Eller med buksa bare, og da syntes hun det var så mye. Nå var jeg jo religiøs, ikke? Så jeg hadde blodgreiene også, da. Da lurte hun hva det er, ikke sant? Så TV2 da, bak i naken meg, stod og filmet. Og så jeg skal snakke med Karmen, så jeg... Oppe på rommet, for jeg har vært der og sjekket opp det stedet før, skjønner du? Så jeg skal opp på konferanserommet, det er sånn sted hvor alle møter seg, liksom midt i hele Sølamitten. Så er det masse kontorer rundt og alt det andre, da. Og da stormer noen sånne stakkars misjonærer ut fra alle de små kontorene, vet du, sånn voksne folk da. Og de sånn drar i kablene på den der TV og sånt, og sier sånn som deg, nei, jeg vet, du er ut, nei, vi vet hvem du er ut, nei, sa for noe, du er sånn utbrent Vietnamsoldat, et eller annet nå. Det var helt teit, vet du. Og så var det i gang, og da skulle han skru av kabelen på TV2-apparatet han Helge, når han sto der da. Den der misjonærerne var helt gærne. For de skulle ikke ha det på sendt. Og så liksom gikk jeg liksom, jeg kunne ikke gjøre noe med det, kom jeg på å si, men han fikk vifta rundt og liksom fikk dempende fart der da. Og så jeg gikk inn på meg, sa jeg, så han gjorde ikke det, han kom ikke inn på meg. Så jeg skulle opp på det kontoret, ja, ikke sant? Opp på det konferanserommet. Så sa jeg, så for jeg hadde noen aviser han skulle se på og sånn, så jeg ville at han skulle si det som står i avisa der til meg da, sånn rett i øynene mine. Så han kan konfrontere seg med det, så. Og det gjørte han, du tørte han jo ikke, for han kom ikke til kontoret, han hadde låst seg inne der, han da. Så når politiet kom da, så satt jeg der oppe på, jeg satt på en stol der oppe med de blodposene, kan du si. Og så de avisene, og da spurte politiet liksom deg med hva for en fin... Det sa at du ikke gå inn på området, så jeg er innenfor døra, så jeg er sånn, det er for å stå der, så jeg gikk inn på mer enn det. For da liksom må jeg bare liksom vaske det stedet her med blod, vet du. Og da sa han, nei, du står der og prater. Ja, så er for problematikken er at liksom han som sitter her nede, seg, han har drept to av mine beste venner. Begge de to beste vennene mine som jeg har levd opp med i livet, de har tatt livet av seg begge to. En gjorde det på Plaza Hotel, og den andre gjorde det hjemme i privaten. Og det er grunnen at de ikke har klart å leve med det livet de har. Og det er grunnen sånn som han da påstår da, at liksom, hvis du er syk, da, så er han liksom, da, liksom hele den der nav eller generatoren til å sette det her i gang, ikke sant? Så han er drivkraften, han er en sånn spesiell offentlig person, så han liksom da, når han liksom da prater for seg, for samfunnet, så er det mange da liksom sånne vage da, som liksom kanskje tror liksom det ene andre, kanskje liksom, skjønner du? Og det kan sette i gang en sånn skikkelig negativ sak i en familie, ikke sant? Så kan man begynne å rotere da, med bibler og ene andre, og hva som er riktig og gærent på grunn av sånn som han da. Og det synes jeg var feil, spesielt når han er såpass viktig person i det offentlige samfunnet. Så når jeg da satt der da, så sa jeg til så, da får politiet, da får dere bare finne det mulig, så blir det masse blod over hele der, så jeg. Og så sa han, vær så snill, ikke gjør det, sier de da, det blir så mye ut av det. Nei, sa jeg, det bryr meg ingenting om, så jeg jobber min, så jeg gjør jobben hvis ikke dere får han opp her, så jeg. Så ja, han skulle gå ned og banke av bål på det, så hun kom opp på kontoret her, sa de og sånn, for hun må snakke og ordne opp det her. Han, nei, jeg gjør ikke det, da. Skal ikke gå ut der. Nei, du fikk aldri møten da. Nei, så, og dermed så stod politiet der og sto der og sto der og sto der. Så sa han igjen, hva skal vi gjøre for noe, sa han. Da tok han et skritt liksom inn og sånn, så en gang til seg, så ble det helt rødt her. Så jeg gikk inn på rommet her, så her er jeg, og her er zona. Og så holdt han ikke det da, så sa han, jeg har annet å gjøre og sånn. Og da ble det blod overalt, og han ble så redd at det. Og han sa, fy faen, sånn, det var tragisk.
Så det ble blod over vegger og ikke sant, og det ble klinte, vet du. Så sto vi der, og så sa han, da får vi bare komme oss opp på kamera, da, sa han. Så jeg gikk med dem nedover ut og sånn, da. De bråka ikke meg på noen måte, de altså holdt litt avstand og sånn. De hadde meg inn i en sånn hundebil, da, det var så mye blod og sånn, så jeg fikk ikke bare sitte i politibilen. Da. Så de var jævlig hyggelige politigudene. Jeg sa, jeg skrek ut til han, din jævla morder, så jeg, så mange år til den jeg kunne innover der i salen der, så jeg kylskrek til din jævla morderjævel, skrek jeg til din satan. Jeg skrek ut til politiet, nå må du slappe av, altså. Jeg sa, det er sånn de har, sånn gråskjørt av hodet der, sekretær, og så da med gråskjørt rundt, så faen, du ser, det var helt støv av pepperkakker, men. Det er helt for meg orkenes verden, altså. Så greia ble jo at jeg endte på politikammeret, så jeg dusjet jeg der, og så... Jeg snakket dem, og de var jo, synes jeg, mer på mitt side enn... De var jo veldig hyggelig mot meg, i hvert fall. De sa liksom at det er ingen som de synes det er bra, og jeg fikk jo til med håndklad igjen på politikammeret. De sa at det er bra, du slåss for det du tror på. Jeg sa, herregud, så jeg må jo stå for det jeg gjør, så jeg, noen andre snakker ikke engang. Jeg skal bare gå imellom sånne tyranner som han er, bare en tyrann, han er jo en møkkasekk. Jeg hørte den på radioen, for politiet hadde på radio i bilen, stod den der, og i radioen som de intervjuet han, stod den selv over radioen. Nei, helt varlig. Kunne ikke snakke rent engang, vet du. Nei, det er ikke riktig måte å gå frem på. Men han, hvilken måte går han frem på? Langsiktig tyranni og nerve på folk. Det er mye verre. Mye bedre god konsekvent på kreften hans, altså. Møten sånn, hvem han er, det turde han ikke. Og så den der barberte barten hans, som går sånn, ikke sånn. Bare at de har de formene de har. Jeg hadde skjønt at de hadde kommet inn på et sånt kontor. Og det hadde vært en svær prest der som satt med en svær skjegg og suttet på en svær godstol. Sånn, liksom, som ikke har vært liksom, som har vært kanskje 100 år gammel, den stolen. Han suttet der og liksom, skjønner med VEA-fyring og sagt sånn, slå fanget mitt, gutten min. Så det er litt problem. Sånn, så, men nå er ikke det ene at jeg måtte ha han under mine vinger, vet du. Skjønner du? Jeg må hjelpe han. Det, skjønner du? Men ikke, han kan ikke hjelpe meg tatt, han. Så jeg mener at jeg hadde han suttet der liksom, med et godt liksom, brukt menneske som kanskje sagt liksom, liksom vi kommer ut av det her til Ruttarik alle sammen og liksom, en hyggelig samtale med kakka og noe sånt, så har det kanskje vært noe å gå med. Men det er ikke det, vet du. Han er fullstendig ute å kjøre. Han er en tyrann av et menneske. Men det som er bra med det greia er egentlig at han setter seg og tar opp en debatt. Og det er positivt, synes jeg. Så det er bra.